Sortland kirke er fra 1901. Kirken er i tre og bygd i nygotisk stil. Første gang Sortland kirke er omtalt, det er 1370. Forrige kirke sto nærmere sjøen, ca. 500 meter fra nåværende kirke. Den var bygd i 1676 og ble revet i 1902. Tårnet fra denne danner portalen inn til minnelunden. Denne er ca. 5 meter fra der den opprinnelige kirka sto. Sortland kirke hadde tidligere 840 sitteplasser, det er nå redusert til 700 plasser. Altertavla i kirken viser møtet mellom apostelen Thomas og Jesus i det Thomas uttaler «Min Herre og min Gud» etter Jesus' oppstandelse. Altertavla, som er malt av August Eiebakke, kom på plass i 1910. Det er flere klenodier i kirken. Ytterligere objekter fra gammelkirka er på plass i Sigefjord kirke. Her i kirken kan nevnes Bibelen fra 1589 og en dåpskanne i tinn fra 1713. Vi har også en forsølva alterkalk fra før 1500. Denne drakk man direkte fra. I disse koronatider kan det jo nevnes at denne fikk et lokk med sølvglass oppå på 1930-tallet. Dette for å redusere faren for smitte. Den gangen gjaldt det vel tuberkulosebekjempelse. Velkommen til Sortland kirke. Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Vel møtt på selve pinsedagen til Sortland kirka, og den første i en serie med minigudstjenester fra forskjellige kirker rundt om i Vesterålen. Vi spaserer på en måte kirkelangs gjennom Vesterålen, og vi tar med oss de Guds ord og toner som Gud vil gi oss. Det passer også veldig fint og starte denne kirkereisa på selveste pinsedagen. For pinsedagen, det er kirka sin bursdag, fødselsdagen. Da ble den hellige ånd utøst over disiplene, og de begynte å forkynne det glade budskap om tilgivelse og frelse for alle som ville ta imot. Folk med mange språk forsto hva de sa, og den dagen ble så mange som 3000 mennesker døpt. I pinsa fikk kirka en pangstart. Og vi skal høre prekenteksten for dagen. Den er hentet fra Johannes evangeliet og handler om hva som skjedde da Jesus møtte sine disipler påskedagskveld. Det var om kvelden den første dagen i uka. Av frykt for jødene hadde disiplene stengt døren der de var samlet. Da kom Jesus. Han stod midt iblant dem og sa, «Fred være med dere!» Og når han hadde sagt det, visste han dem sine hender og sin sida. Disiplene ble glade da de så Herren. Igjen sa Jesus til dem, «Fred være med dere. Som far har sendt meg, sender jeg dere.» Så andet han på dem og sa, «Ta imot den hellige ånd. Dersom dere tilgir noen av synderen deres, da er de tilgitt. Dersom dere fastholder syndene for noen, er de fastholdt.» Slik lyder det hellige evangeliet. Disiplene var redde. Hva ville skje med dem, nå som den de hadde fulgt, var drept og lagt i grav? Og så hadde de hørt om en kvinne som hadde møtt Jesus ved grava, men var sånt til å stole på. De frykta framtida, men Jesus kom og sto midt iblant dem og sa, «Fred være med dere!» Og så fikk de se hendene til Jesus og sårmerket i siden hans. Og disiplene følte ikke lenger på frykten, men de kjente på gleden. Og så tok Jesus og sendte dem ut i tjeneste, som disipler, apostler og kirka.
Og Jesus sa at like som far Gud hadde sendt han til jorda, på samme måte ble de sendt ut i hele verden for å skape kirka. Men det skulle de ikke gjøre i egen kraft. Jesus han ånda på dem og sa, ta imot den hellige ånd. Gå ut og tilgi. Den hellige ånd kommer med tilgivelsens pust til oss mennesker. Og sånn blir ei kirka til. Sånn vokser ei menighet når tilgivelsen blir forkynt og folk tar imot det. Da skjer det under i menigheten og i kirka. De vokser. Og på den måten så skjer det også undere i vårt liv. Ved åndens verk skaper Gud tro i oss mennesker. At vi blir tilgitt, at vi har fred både med Gud og mennesker. For Gud lar ved sin hellige ånd ordet sitt slå rot i oss mennesker. Og vi kan få ane litt av Guds kjærlighet til oss mennesker, både i det store og i det små. Hos Gud er det nemlig alltid mer å hente. Og hvem vet hva den hellige ånd vil skape i vårt liv framgjennom. Kanskje er det nettopp i de her tiderne vi lever i med korona og alt mulig, at vi mest trenger å se at vi får hvile i Guds nåde, og den hellige ånd skal skape liv i oss. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ånd, som var her og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. La oss be. La oss be for vår verden. La oss be for vår kirke. La oss be for alle dem som trenger din omsorg i sitt liv. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme, la viljen din skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld som vi også forlater våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Lyser
Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.